Så velkommen til min første byggevideo. Nå har det seg slik at jeg har blitt presset fra flere kanter om å lage en byggevideo. Fordi jeg har tydeligvis en del som har begynt å følge meg på YouTube etter at Lego Masters gikk på TV. Og jeg føler dette gruppepresset sterkt. Så vi er nødt til å gjøre noe med det, fordi ellers kommer det bare til å bli en sånn innestengt greie, og en katarsis-følelse uten en virkelig utslipp, det kommer bare til å ødelegge en person innenfra. Akkurat som når du lager en mekanisme som du av en eller annen årsak klarer å bygge feil, så bare sprekker den der modellen innenfra, ikke sant? Når motoren begynner å gå. Vi kan ikke ha det sånn. Så da har vi tilfeldigvis gått til innkjøp av en Lego modell 10302, også kjent som Optimus Prime. Så vi skal begi oss på den i dag. Og byggebordet mitt er jo allerede rotete som egentlig bare fytti rakkeren. Vi legger merke til at jeg sa fytti rakkeren og ikke sterkere ord, fordi ja, vi skal vel kanskje prøve å være litt sånn barnevennlig da. Om ikke det, i hvert fall ungdomsvennlig, jeg vet ikke. Byggebordet mitt har jo allerede en modell av min nyeste motorsykkel XT660Z Teneré. Den kommer nok til å kanskje vises etter hvert. Byggebordet mitt har også en påbegynt modell av en White Star fra Babylon 5. Den har jo vært i dette stadiet her de siste et og et halvt året. Så jeg vet ikke helt om vi skal tørre å skryte litt av at det går raskt i svingene her, for det tror jeg ikke det gjør. Nå skal vi bare legge bort motorsykkelen, eller i hvert fall ramme til motorsykkelen, så tror jeg vi kan begynne å pakke ut Optimus Prime. Der kan du stå. Ikke fall. Takk. Hvordan er det her satt sammen nå da? Er det limt? Selvfølgelig er det limt. Jeg liker ikke når ting er limt. Jeg vil gjerne ta vare på esken, men hvordan gjør vi det her da? Jeg må hente kniv. To sekk. Alright. Verktøy er greit å ha når du skal åpne Lego-esker. Jeg foretrekker at mine esker er hele, for det er så mye lettere å ta vare på en fullstendig modell når de er det. Jeg presser ikke ned i disse her. Det jeg gjør i stedet er at jeg bare kapper vekk limet som sitter imellom og hindrer meg i å åpne esken på en sivilisert måte. Så hvis det er noen der ute som synes at jeg begår Lego-drap akkurat nå, så gjør jeg jo egentlig ikke det. Jeg forsøker å være så kirurgisk som mulig. Og så skal vi se. Her, ja. Etter et par kutt så er den her egentlig, den går jo opp av seg selv. Det er jo bare at skal vi se, jaggu, her har vi en liten, hva er det her for noe? Ok. Ja, må jeg oversette da. Vi er i en overgangsfase fra plast til papirbasert innpakning. Etter hvert som vi går fremover, hva nå enn det betyr. Kan det hende at du finner papir og plast i eskene våre? Ja, men det er greit. Det er greit, så trenger du egentlig ikke å advare meg om det her, eller si fra om det her til meg. For min del så har det ikke noe å si. Bruker du papir, så bruker du papir. Bruker du plast, så går du over til papir. Ja, det kommer til å bli rot. To. Jeg tar og åpner den her. Og så
får legge andre femmeren oppi. Fem. Her da. Ni. Bekkene har ikke nummer. Tre. Får lov å rape på direkten? Kanskje ikke. Det ikke direkte forresten. Herman, nå må du skjerpe deg. Sju. Her er du. Fire. Her er du. Her er du da. Instruksjonsboka. Nei, det det faktisk ikke. Det byggeveiledning. Da kan du stå her. Takk. Skal jeg sortere, eller skal jeg ikke sortere før jeg bygger? Det egentlig aldri et dilemma. Det eneste gangen jeg har sortert en modell før jeg begynte å bygge den, det var Millennium Falcon. UCS-modell. Jeg kommer ikke til å gjøre det. Her det ikke så mye deler. Jeg ser jo at det hadde vært lettere å pakke ut hvis dette hadde vært papir. Men det ikke akkurat en huge deal. Det ikke dealbreaker. Det ikke sånn at jeg kommer til å la være å kjøpe Optimus Prime fordi at fordi at det papir eller plastpakninger. Men nå driver jeg og bygger Optimus Prime, og så har jeg på meg Star Wars T-skjorte, så det må vi også gjøre noen ting med. To sek, kommer tilbake igjen. Alright. Roll out! Okay. Klistremerkene, den sparer vi til siste liten. Vi rydder av enda litt plass her. Ok, så en liten hylle her nede. Her. Skal vi se, Autobots convert and roll out. Skal jeg lese det her, eller? Dere kommer til å ha den her hjemme selv. Dette ikke eventyrstund, så vi bare blar over. Cool, cool. Optimus Prime, King of Hero, bla bla bla. Nei, ja. Ja, det noen som minner om klosser på han der, men det jo liksom ikke helt sånn heller. Dette, styrke, intelligens, fart, utholdenhet, rang. Hvorfor får han 10 av 10 på rang? Det jo liksom... Selvfølgelig har han rang. Han jo prime. Jesus. One shall stand, one shall fall. Cool, greit. Ja. Det Kaid. Han sikkert kul. Hakke møtten. Kanskje jeg kan gjøre det etter at jeg bygde den her. Hvem vet? Posene, hva de inneholder. Dette veldig standard. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg driver å forklare dere der. Ok. Ifølge hans originale biografi er Optimus Prime den største, sterkeste og klokeste av alle Autobots. Han føler at hans rolle er å beskytte alt liv. Hvor har vi hørt det før? Rasle. By the way, jeg har ikke vasket meg før jeg satte meg ned her. Dere har jo skrudd på motorsykkel. Selvfølgelig. En mann som skrur på motorsykkel. Hvor har vi ikke sett det før? Greit. Poser arkiveres under bordet. Kommer jeg til å få bruk for deg? Nei. Har jeg hundrevis av deg? Ja. Alright. Små klosser går her. Jeg har ikke sagt at jeg rimelig begeistret for at Optimus Prime kom som sett. Har jeg noe... Jeg har ikke noe mox med Transformers, faktisk.
Jeg har en mock med Voltron som jeg lagde før Lego lanserte sin egen versjon. Betydelig mindre kompleks, litt mer sånn rett fram. Den ligger jo her, en grønn robot eller grønn tiger. Bitteliten, og så fester de med knotter som hale da. Så de var liksom litt sånn som tegneserien var, at alle tigerne hadde sine egne egenskaper og så litt annerledes ut, og så videre, og så videre. Never mind, tilbake til The Main Future. Vi pakker ut. Og så arkiverer vi plastposer. Det kommer sikkert å dukke opp noen smarte ting å si etter hvert. Men det tar vi vel litt sånn som det kommer. Hva er du da? 1, 4. Jeg vet ikke om dere, men jeg pleier ikke å ha så mye koll på hva hver enkelt del heter, eller hva de har for nummer, eller hvordan de liksom, ja, hvilken farge de har og bla bla. For meg er det bare den der der, eller den der der, eller kanskje denne her. Stort sett. Noen ganger så sier jeg 1x1 og 1x2 og sånt. Hvis jeg i the mood. Hva er du grå? Sikkert grå. De stille øyeblikkene her kommer til å bli fylt med annen type lyder. Jeg skal ikke røpe hva det er, men hvis ikke jeg snakker, så er det sikkert noe annet i bakgrunnen. Jeg pleide å se på Transformers Generation 1 på TV mange, mange år siden. Jeg kan ikke engang huske årstallet, men jeg husker at jeg så på det før vi flytta til Norge, som har vært 89 kanskje. Og det var mange år etter at jeg flytta hit at jeg ikke hadde noe særlig mer kontakt med Transformers, så vidt jeg husker. For jeg tror ikke det gikk på noen norsk TV, det gikk ikke på Cartoon Network, det gikk ikke på Children's Channel eller noe sånt. Men det begynte å dukke opp litt etter hvert som man ble ungdom og begynte å gå i tegneseriebutikker. Hva var det vi hadde da? Hadde kanskje Outland allerede da. Og så var det en annen som var på Palais. Litt mer sånn drager og litt sånn gotisk stil over sjappa. Men de hadde veldig mye brettspill. Så tror jeg Outland hadde veldig mye mer byggemodeller og bøker. Så ble det jo litt at man tok opp igjen den der tegneseriegreia da. Som man var så opptatt av i barndommen. Så dette her er jo i hovedsak minner, egentlig, som dukker opp igjen mens jeg bygger. Og på en måte så bygger jeg jo nå egentlig nye minner. Både på meg selv og mens jeg husker de gamle, så er det liksom, det er akkurat som at hodet begynner å tenke på hvordan ting var før, da. Alt var så mye bedre før! Det var de faktisk. Det er ikke kødd engang. Alle dere som er under 30 år som ser på nå, dere kan bare glemme at ting er kult nå, fordi ting var mye kulere før. Vet du hva? Jeg har ikke vært borte der. Jeg har vært borte det. Jeg har bare ikke snakket så veldig mye om det, men jeg kan veldig tydelig høre forskjell på hvordan klossene klikker sammen nå enn gamle klosser. Skal se om jeg finner noen gamle klosser som vi kan prøve å klikke sammen. Her har vi noen røde 1x2 klosser, og hvis dere kan se der, så er det faktisk hele den der koblingen imellom, den er hel, og det betyr at det er en gammel kloss. Og vi hører de her nå. Ja. Ok, nå tar vi fra hverandre. Ja, det er akkurat som at det er litt mer sånn
hul lyd, synes jeg da. Mens hvis vi ser om vi kan finne noen nye. Ja, nei, what? Det går ikke an. Optimus Prime kommer med kloss som hel, mens jeg har en som liksom skal være nyere, som den sånn. Det ikke autofokus her. Men dette i hvert fall en kloss fra min samling som det hull i den greia. Og her de ikke, og denne kom i posen. Så nå kan vi bare skrote den teorien. Ok, da fortsetter vi. Jeg har liksom ikke noe anelse om hvordan tid det her kommer til å ta. Du får egentlig bare ta den tida den vil eller trenger. Så får vi egentlig bare fikse opp alt i etterarbeidet, det ikke det vi sier i Hollywood? We'll fix it in post-production. En av de tingene som jeg liker med mye av de nye klossene som har kommet, altså de modifiserte klossene med klikk og krok. Ikke helt hvordan jeg skal si det, men en god del av de nye klossene, som for eksempel disse her ball joints og lignende, altså small ball joints og lignende, de gjør det jo relativt enkelt å bygge modeller som både poserer bedre, mer virkelighetstro, og som kanskje sitter sammen bedre også i kompliserte koblinger. Nå ikke jeg den som mokker så kompliserte ting, men jeg ser jo nytten av det. Og spesielt i byggesett som for eksempel Optimus Prime nå, hvor du faktisk har et kjøretøy som skal bli til en robot, og motsatt, så vil jeg si at Lego har gjort en enorm jobb med å produsere, altså ikke for denne gangen her da, selvfølgelig, men for tidligere så har de vel produsert mye deler, spesialdeler som gjør det enklere da, å utføre de oppgavene her. Så kudos til alle designerne hos Lego på grunn av det. Jeg har en følelse av at det jeg holder på å bygge nå er brystet til Optimus Prime. Var det sånn følelse? Det er viktig å snakke om følelser. Det er viktig å snakke om følelser. Snasent! Ser dere den klossen her? Er det to av den? Det er faktisk to av den. Jeg innbiller meg at dette kommer til å bli armer. Men jeg vil bare si at de ser smått genial ut fra hvordan den utformet. Ja, tiden vil vise hvor smart den klossen der. Jeg innbiller meg, nok jeg lest artikkelen om hvilke nye klosser som var i denne her, men jeg har aldri sett den der før, og jeg drister meg til å si at det første gangen i bruk i Optimus Prime. Så får vi se om det stemmer, eller ikke. Det skal være en sånn her liten plass inne bak, liksom, ruta da, frontruta til Optimus Prime, hvor det liksom på en måte brystet hans. Den skal inneholde Energon Cuben, eller hva heter denne greia hans? Hva står det her? Ja, det står jo her. Energon is the primary commodity. Energon er den primære varen, verdien, av Transformers-samfunnet, for den kan bli brukt som mat, energi og valuta. Det har ikke vi mennesker klart å gjøre enda. Vi har ikke noen ting som er både valuta, mat og energi. Så nå utfordrer jeg verdenssamfunnet, FN og IMF og alle dere til å produsere penger som går an å spises i nødstilfeller. Det på tide å tenke fremtid. Vi i 2022. Dette skulle vært gjort for flere år siden. Oi, 2x6 tiles. Det tror jeg også nytt. Ikke at jeg skal si det drit kult, eller hva det for noen ting. Det har sikkert en betydning
sagt seg hvorfor de har valgt å gjøre det. Den kobler jo sammen 1, 2, 3 løse plater. Men jeg bare tenker, er ikke det sånn som kunne vært gjort med to stykk 1x6? Eller 1 stykk 2x4 og 1 stykk 2x2? Det var liksom... kanskje det er estetisk verdi i det da. Det kan det være. Og mer. 1x3 kloss, som åpenbart var av den gamle sorten. Eller kanskje det er den nye sorten, jeg vet ikke. Kanskje jeg tar feil. Kanskje jeg tar feil om alt. Vinduer bak der, kanskje. Hvis dere hører noen mjædring i bakgrunnen, så er det katt. Han heter Kit. Og han er en plage. Nei, vent litt. Han er en pest og en plage. Men han er like kul. Er det ikke på tide at Lego slipper en gang i en plate som er to plater høy? Og det er også grunnen til at jeg har masse kattehår overalt, er jo... Hva sa du nå? Hva sier du? Ja? Jeg skjønner ikke hva du sier. Jeg bodde her i denne leiligheten snart 8 år, eller har det kanskje blitt 8 år allerede, og så har jeg hatt dette kreket av en firbeint, pelsete skapning. Jeg snakker om deg. Ja, jeg snakker om deg. Det er bra du skjønte at det var deg. Jeg har hatt den i snart 6 år. Så han er jo 7 år gammel kødd. Og fortsatt så har jeg ikke lært å snakke menneske. Jeg bare ligger og blunk der, du. Det er greit. Se på meg. Se på meg. Jølstrud, se på meg. Blunk. Blunk. Blunk, ikke sant? Ja, bra. Da slutter vi med kebabnorsken her. Det var en kjapp leksjon for dere som ikke er kjent med hvordan ungdom snakker på østkanten i Oslo. Oslo, ikke Oslo. Sånn, og så skal vi sikkert lage en motsatt. Det klarer jeg å lage uten å se på. Det er merkelig at jeg ikke har sett på byggeveiledningen en eneste gang mens jeg bygde her. Fordi at noen ganger så er det veldig viktig at man utfordrer seg selv. Og det klarte vi å drite oss ut på, ja. Selvfølgelig. Pose nummer 2. Ja, og så igjen da. Nå har vi jo kommet til et steg i byggeveiledningen hvor jeg skal sette på 4 stykk 1x2 plate oppe her. Hvorfor kunne ikke bare det vært en 1x4 plate i stedet? Oi, oi, ny melding. Ifølge episoden Thief in the Night tar det 1000 tonner med råolje til å lage en energon kube. Ja, lett. Jeg har jo 1000 tonner med olje i bakgården, ja, så jeg bare... Ja, men ikke sant? Jeg skjønner det. Jeg skjønner at det tar 1000 tonner med olje for å lage en energonkube. Men hvordan gjør du det? Det er jo kanskje litt av utfordringen. Det kunne vært interessant å vite, da. Å, 1x5, det er spesielt det. Greit. Det har ikke jeg vært borti før nå. Jeg vet at det har vært 1x5-plate i noen andre byggesett, men de har ikke jeg.
Veldig mye snotting på den modellen her allerede. Og det jo for seg kult. Jeg liker at ting har et pent og slett utseende. Men jeg har heller ikke noen ting imot at i en modell som for eksempel en generasjon 1 Optimus Prime, som jo er veldig 80-tall av natur, kunne vært med mer synlige klosser, altså. Det synes jeg. Ja, hva det nå? Tid for en kattepause. Ok. Det var det. Da... Han vant. Akkurat som vanlig. Det var faktisk fancy. Det var det. Det derfor jeg liker å bygge nyere modeller, synes jeg har en tendens til å komme med nye byggeteknikker som jeg ikke har vært borte i før. Og det inspirerer meg til å for eksempel benytte seg av byggeteknikker som stadig blir oppgradert, da. Oppgradert. Fornyet. Ja. Så for eksempel da jeg skulle bygge stasjonen Babylon 5, så brukte jeg jo basically hele sylinderen fra Apollo 5-raketten. Og så bygde bare utenpå der igjen. Det er ingen Hollywood-spesialeffekter her. Jeg bygger faktisk så fort som dere ser meg gjøre. Klikk, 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 katt. Klikk, sist. Hvilket språk er klikk, katt? Det står her. Klikk, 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 katt. Det er deg. Robotmodus. Kan du gå ut på gaten? Nei. Det kan du ikke. Kan jeg? Kan jeg gå ut på gaten? Nei. Pose nummer 4. Igjen så er det mye snotting her sånn. Jeg vil bare påpeke igjen her. Bare påpeke igjen at jeg synes det er litt sånn rart at den modell som liksom skal være fra 80-tallet ikke har mer synlige knotter. Hva skjedde med informasjonen? Det pleide å stå sånne artige anekdoter fra Transformers-verden. Det gjør det ikke noe lenger. Pose nummer 5. Ok, kattepause igjen. Kattepause over. Nei, det som skjer når vi har kattepause da, det er jo at enten så vil han ha oppmerksomhet på en eller annen måte, eller så vil han gå ut av døra, inn i mellomgangen og utforske litt i trappegangen og sånt. Og det får han selvfølgelig lov til, det er jo ingen andre som går i gangen. Og så kommer han tilbake og føler seg sikkert som en forfrisket person, katt. Og nå smalt døra igjen, fordi at han, det er sikkert gjennomtrekk, så smalt døra igjen, og det tror jeg han hørte. Så hvis ikke jeg tar helt feil nå, så står han, ja, der.
For da står han liksom rett utenfor døra og venter på at jeg skal åpne opp, fordi at han blir da skremt av at døra smeller igjen bak han. Og så tasser han inn her, og så later han som ingenting. Og med late som ingenting, så mener jeg selvfølgelig at han mjauer. Det ser faktisk ut som at jeg mangler en 2x2 tern. Du har akkurat kommet inn fra utsiden. Så nå roer vi oss ned litt. Så det som skjer her nå er jo at de, når han da står med beina i givaktstilling, så er det jo ikke så mye bøy. Det er faktisk ikke noe bøy i føttene noe som helst. Det er litt sånn slakk når du rister litt på den, men når du sprer de fra hverandre, så vil da den finurlige mekanismen som de har laget, gjøre at beina står parallelt med overflaten. Og det som er litt sånn artig med det her nå, er at Optimus Prime er litt sånn, han er litt sånn punkrocker nå, og en sånn breibeint stilling. Det er sånn du står på scenen og spiller gitaren veldig, veldig lavt. Skal vi si det? Hvor mye kan vi strekke den? Vi kan faktisk ikke strekke den så veldig mye mer enn det her nå, fordi hvis du går et hakk til, så begynner den her å glippe. Da har den ikke lenger full kontakt med overflaten. Så vi kan gå to klikk, kan vi gå. Men det er nok det, altså. Da er det bare full romansstilling der. Alright. Så tar vi den sammen, og så klikker vi bare disse her ihop. Og så parkerer vi den litt sånn borti her, mens vi bygger resten. Sølvlakkerte Lego-elementer ble lagt til som tildekning, legger som ventilasjon, drivstofftanker og sidespeil for å matche følelsen av det opprinnelige leketøyet, som også hadde krommede detaljer. Nei, sier du det? Pose nummer 7. Å, dette er kult, dette er kult. Printa på Autobots emblem, det er kult. Det liker jeg. Bra jobba, Lego. Pose 8. Ok, så nå kommer vi til et punkt som jeg egentlig reagerer litt på, fordi når vi holder på å lage fingrene på den ene hånden, det spiller ikke noen rolle hvilken hånd det er, men man setter jo da inn en klips i midten, og to av disse modifiserte en gang i en platene med plass til stang imellom. Og så
tenker man, ok, nå har de til og med laget en tommel som kan bevege seg uavhengig. Og så kan jo disse her tre utgangspunkter bevege seg uavhengig. Men så har de faktisk festet disse individuelt sammen med da en 1x3 plate. Og da tenker jeg liksom, var det det? Det var litt skuffende at ikke man kan bevege fingrene hver for seg. Jeg skjønner jo liksom at løsningen her er at de burde ha brukt, de måtte ha brukt noe annet, men jeg bare ser for meg at, altså, det er ikke en dårlig løsning, men jeg bare så for meg at Optimus Prime kunne ha beveget på fingrene, uavhengig av hverandre. Rant! Så det med fingrene kan være noen ting som man kan være interessert i å modifisere litt på, slik at de kan faktisk beveges individuelt. Pose 9. Nå er jo for øvrig selve Optimus Prime klar. Jeg skal bare lage noen tilbehør. Lage og lage, kompis, vi skal bygge. En Energon-kube er trygg og tilgjengelig måte å lagre og transportere energon. Den viktigste, drivstoffet og maten brukt av Transformers. Så ja, Energon-kube, vær så god. Nå skal vi bygge et eller annet jøglete øksevåpen som jeg for øvrig aldri har sett Optimus Prime bruke. Jeg har sett han bruke sverd. Jeg har ikke sett han bruke en eller annen sånne lava-øks, eller hva f*** han kaller det her. Optimus Prime bruker... Ja, der har vi greia, vet du. Optimus Prime brukte kun Energon-øksen én gang i den opprinnelige tegneserien. Men i andre medier har han brukt denne ofte når han har duellert med Megatron. Så det er ikke så rart at jeg ikke har sett han bruke det her noensinne, da, vet du, jøk! Det er jo litt sånn trivia, selvfølgelig, at de velger å bruke... Eller de velger å gi han det våpenet som han har brukt minst i serien. Det er litt sånn, det er litt sånn artig likevel. Så nå som vi vet årsaken til det, så er alt tilgitt. Så for å få inn Energon-øksen, så må vi vippe armen hans frem, og vi må ta av hånden hans, og så må vi vippe den ned. Og så skal det liksom åpenbare seg en mulighet for å få den her inn, eller? Ja. Der kommer det inn der. Og da vil jeg bare si at jeg synes det hadde vært mye, mye bedre hvis han faktisk holdt rundt denne øksa. Så la oss se om vi kan få han til å gjøre det. Ok. Av med den. Vippe den frem. Optimus Prime. Her kommer hånda di tilbake, og så tenker jeg vi vrir den, og så tenker jeg vi åpner, og så tenker jeg at du tar opp tommeren din sånn, og så tenker jeg at du bare vrir tommeren din sånn. Bra. Og så tenker jeg kanskje at du prøver å gripe rundt denne her. Det går greit. Så hvorfor i alle dager har de bedt oss? Hæ? Hvorfor det? Hvorfor det? Dette går fint.
mye mer action på den måten her. Det litt sånn, jeg ser litt som at den, du ser den veldig tight, uavhengig av hvilken posisjon den I. Så da tror jeg vi bare vipper armene hans litt opp sånn. Det nice. Ikke sant? Ser du det? Kult. Tilbake til hvileposisjon. Her øksa di. Her om energonen din. Spis. Om. Har noen sett Transformers spise noen gang? Nei. Fordi, hvordan det de får I seg energon? Sikkert sånn. Det ikke spising. Det å til seg supe energon. En øl det noe han hadde trengt. Dette var en veldig fin måte å bygge på. Den jeg lurer på om det bare en sånn slags windshield fra veldig kjent fra M-tron. Da har de laget 1, 2, 3, 4 lang, 5 lang, den akkurat 5 lang. Og så har de da en vanlig slope I enden der, og på en mystisk måte, veldig Lego-mystisk måte, så klikker de rett inn I hverandre. Optimus Primes hovedverktøy I hans kamp mot Decepticons hans ionekanon. I stand til å skyte ioniserte partikler den spesielt effektiv mot elektroniske enheter, som jo de fleste Decepticons Pew-pew! Her dukker det opp også en ny del. Det nærmeste jeg kan beskrive den med, det disse her lebestiftklossene. Her har du en I hvit. Lebestift. Ikke sant? Den har en sånn liten hakk. Mens denne her, de ligner veldig mye, bare at den her helt I plast. Dette jo I gummi. Så ja, jeg kan se for meg at denne her har litt bedre feste. Den fester bedre. Det bra, fordi nå har de gjort noe lurt, vet du. Fordi denne her skal liksom passe, ikke sant? Vrir tommeren hans litt, sånn at vi har plass. Så da passer den inn I hånden hans sånn. Og sikkert fordi de vet at Optimus Prime ikke har så veldig bra håndtrykk som oss andre, så har de gjort det slik at den vil passe inn I det sporet her med pila over, ikke sant? Det selvfølgelig noe du kan gjøre for å jukse, men bare sånn at vi helt up and up, så han fullstendig I stand til å holde våpenet inn I kloa si. Ok, da tror jeg vi parkerer den der også. Pose nummer 10. Jetpacken basert på Sideswipe sin jetpack fra generasjon 1 tegneserien. Optimus Prime lånte den I episoden More Than Meets the Eye del 3 for å jakte på Decepticons romskip Victory. Ok. Jeg setter pris på den triviaen som vi får I dette øyeblikk. Denne da med to klips, og bak siden av Optimus Prime da også to tilsvarende klips der. Så da går den bare greit. Aha, ok, ja, riktig. Så det bare en ekstra sånn. Og
skjer da? Jo, da blir han til lastebil. Så da må han av med den. Man må klikke beina sammen. Man må snu tommelen hans motsatt vei. Ok, det var veldig detaljert. Veldig spesifikt at du må snu tommelen hans andre veien. Sånn. Hånden hans skal peke ut sånn. Med fingrene rett. Motorgrillen skal peke rett ut. Armen hans kan være bøyd 90 grader. Vi skal vri over og under kroppen 180 grader mot hverandre. Vi skal bøye overkroppen hans 90 grader. Da faller jo selvfølgelig armene hans ned. Vi skal flippe han på hjula. Ikke sant? Og vi kan nå vri armene hans fremover sånn. Og de skal være 90 grader der. Disse flippes opp. Hvor er de igjen? Disse flippes opp. De der. Hodet hans skal vris rundt. Sånn. Og så skal hele den ned der. Skjules den bak der et annet sted. På en måte. Close enough. Og så går armene hans bak sånn. Og ja, da gjemmer de... Ok, greit. De skjuler hodet. Vi er fornøyd med det. Disse her, de var ikke helt medgjørlige. Så hva gjør de da? Ok, ja. Riktig. Ok, ja, greit. Jeg er med på den. Da blir det hjulbrenner. Ok. Ja, dette var faktisk ganske snasent. Linjene følger jo veldig bra. Da går disse ned. Det er stiger. Greit. Grillen senkes ned. Disse hjulbrenner. Ok, så jeg ser for meg nå at hendene hans må inn sånn. Det er greit at tommelen hans er sånn. Hendene hans skjuler seg inn der. Grillen kommer ned. Grillen treffer faktisk tommelen hans. Og da viser instruksjonen at vi skal bøye. Ok, skal vi se nå. Vi må faktisk bøye tommelen hans. Over der, sånn, og sånn, så går den der, greit. Kan være fornøyd med det, så dette var en rimelig flott måte å transformere han på, faktisk. Så kommer grillen ned. Jeg tror kanskje grillen treffer et punkt hvor den kan hekte fast i to knotter, ja, det stemmer. Og så er det bare å bøye de to. Nå er faktisk Optimus Prime blitt forvandlet til en lastebil. Frontgrillen endres. Ok, jeg innbiller meg at det da er... Ja, det er sånne små detaljer.
Det kommer senere. Disse her drivstofftankene hans vippes 90 grader. Det som er føttene hans, de vippes, de vippes ned. Det ser jo egentlig faktisk ganske flott ut. Kanonen hans finner plassen sin i midten der. Da ser det ut som at det blir en sånn her, ikke sant? Alle lastebiler har en sånn her punkt hvor de trekker med. Men i virkeligheten så vippes den også fremover. Ok, greit. Andre ting. Det er ikke noen andre ting. Den sitter jo inne der. Dette er jo jetpacken. Kan vi gjøre med denne? Kan den gå sånn? Nei, ikke. Så hva gjør, man, hva gjør Optimus Prime med jetpacken når den er... Når han ikke har den på seg lenger? Det er jo et spørsmål. Kan ikke den bare liksom... Kunne ikke den bare ha gått opp av æren eller noe sånt? Eller bak her eller noe sånt? Feedback and win. Alright. Nei. Fordi jeg er 99% fornøyd med denne modellen. Vi skal finne et eller annet sted for denne jetpacken her. Fordi den kan ikke bare henge og slenge sånn. Det er ikke sånn at... Ok, greit. Det er ikke sånn at Optimus Prime sine tilleggsutstyr bare forsvinner når han transformerer. Så et eller annet sted må jo denne jetpacken gå. Og jeg foreslår egentlig... Jeg ville jo foreslått at den var på en eller annen måte her sånn. Sånn at... Det er noe vits å ta av den... Jeg ville foreslått at den var som en slags ryggsekk på han her. Fordi den er, det er jo, en, det er jo allerede en måte dyser på den, ikke sant? Så det kunne jo liksom vært turboen hans eller et eller annet sånt, selv når han ikke hadde på seg. Det kunne vært, ja, det kunne vært på toppen sånn igjen som en slags turbo. Det bare gir ikke helt mening at den skal være større enn lastebilen. Sånn sett er det litt sånn, jeg vet ikke helt hva vi gjør med den, men hvis vi skal gå gjennom selve modellen, så vil jeg si at her sånn mangler det jo noe. Det er ikke noen ting som bare kan dekkes til eller noe sånt, det er rett og slett bare en mangel, det er en hulrom der, det kunne liksom vært noe, jeg vet ikke om vi kunne lagt på noe vindu eller noe sånt der. En vindu der, for eksempel, her kunne du hatt noen type knotter, kanskje sånn som disse her. Og så da med tilhørende klør, som vippet, kanskje til og med, hvis jeg bare kan illustrere med denne her. Altså, jeg bare tenker sånn som den her, for eksempel, da. Noe sånt. Bare i vindu, altså transparent. Sånn at den gikk der, og gikk han og vippe ut, inn. Det kan være en idé for egen modifikasjon. Han må jo bære rundt på den uansett. Det er ikke noen ting som bare dukker opp fra intet. Jeg lurer på om det på et tidspunkt vil være naturlig å bygge traileren, som da i tegneserien jo ble til hans base. Og da hadde det selvfølgelig vært mulig å gjemme for eksempel jetpacken, våpenet hans inn bak der da. Men ja, 99% fornøyd. Det kan jeg godt si med det her. Det har vært en god reise bygget.